Hei så folkens, på tide med en ny video igjen, og denne gangen skal jeg faktisk en tur inn til Oslo, så skal vi se om jeg kan finne på et eller annet der. Men derfor jeg I utgangspunktet stikker en tur til Oslo, det rett og slett fordi at jeg skal være med I en reklamefilm. Jeg skal ikke røpe ennå hva det så det får du eventuelt se lenger ut I videoen, og så får vi rett og slett bare se hva som skjer på veien. Jeg skal bort dit, der jernbanestasjon. Måtte ta en litt sånn gangsterløsning I dag når det gjelder parkering, for det ikke et eneste sted I nærheten av jernbanestasjonen, eller hele sydsiden av byen, som det gratis parkering. Eller, hva skal jeg si, parkering til fornuftig pris, da, for at jeg blir stående der hele dagen. Så, nå jeg straks på toget. Komme seg ut av Oslo S. Etter hvert nå så skal jeg også gjøre noe jeg egentlig aldri har gjort før, I hvert fall som jeg kan huske. Jeg skal faktisk ta trikk til dit jeg skal. Og jeg tror jeg har kontroll på ting, men jeg tror jeg kan slå ihjel kanskje 10-15 minutter før jeg tar trikken, men jeg tror faktisk jeg skal ta den som står der nede, nummer 12 eller nummer 13. Så vi får se om jeg ender opp på riktig sted etter hvert, eller så blir jeg rett og slett forsinket. Time will show. Ja, jeg sa jo egentlig at jeg skulle ta trikk jeg for første gang. Men det ser ut som jeg kan utsette litt til, for jeg så på klokka, så tenkte jeg, ja, jeg har jo en time igjen til oppmøte, og så skal det ta sånn cirka en halvtime å gå, og da tenker jo jeg, ja, hvorfor ikke? Men jeg tror jeg nærmer meg, skal bare lete litt til, så skal vi se om vi klarer oss å finne frem til Göteborggata I Oslo. Sånn, da ser det faktisk ut som jeg har funnet frem, for her står adressen, og så står det en lapp. Inne I gangen, den så jeg når jeg gikk forbi nå. Så nå har jeg kommet på riktig sted I hvert fall, utrolig nok. Nei, 20 minutter tror jeg det tok. Nå vet jeg ikke om jeg får lov til å filme eller ta noen særlige bilder her inne, så det ikke sikkert jeg får vist noe fra selve innspillingen. Men jeg skal selvfølgelig linke inn det ferdige resultatet når jeg eventuelt finner det på nett. Og om det klart til denne videoen kommer ut, det tviler jeg på. Men da kommer det som en egen snutt på kanalen. Det må vi fikse. Så heng på. Så skal jeg snart avsløre hva som oppdrag I dag. Sånn, det var jo faktisk unnagjort på 30 minutter. Det går fort for seg. Men det var også første gangen jeg faktisk hadde en replikk. Så det var liksom spesielt å bare stå rett opp og ned foran kamera. Men jeg kan jo like godt si det at det her en, jeg tror det utgangspunktet skal brukes på web og sosiale medier altså. Det reklame for Superlotto, eller Norsk Tipping og Lotto da, men det skal vel være en Superlotto-trekning innen rimelig tid, og da skal det ha en liten snutt. Den skal rulle og gå, og det skal sikkert brukes I butikkene også for den saks skyld. Men da stikker jeg egentlig bare ned til sentrum en tur igjen, ja. Så stikker jeg sikkert innom et par butikker før jeg stikker hjem, og så skal vi se om vi kanskje handler et eller annet også. Så husker jeg for lenge siden, så mente jeg at Oslo-kebaben var så jævla god. Det har jeg ikke prøvd på flere år, så nå leter jeg faktisk etter Bislett Kebab House. Så får vi se. Og det bra. Sånn, da har vi akkurat gått gjennom gården til Skaus Bryggerier her I Oslo. Og etter hva jeg mener og husker jeg har lest for mange herrens år siden, så var Skaus Bryggerier de som faktisk fikk Norges første lastebil. Og det mener jeg faktisk var I 1898. Ta gjerne og dobbeltsjekk det, så ja, finner det fort ut om jeg har rett eller ikke, men jeg mener I hvert fall det var 1898. Men nå I hvert fall på vei til Oslo sentrum, og så ser vi om det blir noe shoppings I gatene. Musikk
mye rart man skal se I Oslo, og nå føler jeg meg faktisk litt som en turist også. Jeg har liksom vært innom flere kjente steder, tatt noen bilder, og så eventuelt kanskje noen videosnutter. Det vil jo tida vise, men nå skal jeg I hvert fall en tur opp på slottet, før jeg mest sannsynligvis vender Nessa hjem til Halden, og det med tog. Ja, ja. Verken kongen eller Durek var å se når sjefen selv hadde tatt seg en tur til slottet. Det vel egentlig rett og slett litt dårlig gjort, det ikke? Sånn, da jeg tilbake der jeg egentlig begynte I Oslo I dag. Så jeg tror egentlig jeg bare skal hoppe på toget hjemover nå klokka 3. Og så får vi se om vi skal selvfølgelig også vise hva vi handlet I butikken I sted. Det var ikke akkurat så mye, men jeg synes det var jævla kult I hvert fall, så bare vent og se. Sånn, nå skal jeg gå og hente bilen min. Skal vi se hvordan det gangsterstuntet mitt gikk, og se om jeg har fått noe bot. Det ser bra ut. Ingenting på frontruta. Da gjenstår det egentlig bare å få vist dere hva jeg har handlet I dag, og det skal jeg gjøre nå, så bare følg med. Jeg tar også gjør det I bilen, jeg, sånn med en gang, for jeg vet, kommer jeg hjem så blir sikkert ting lagt bort, og så begynner ungen å mase, og da blir brått ting glemt. Men her esken. Det går an å se nå. Jeg var ikke klar over det før etter at jeg plukket dem ut. Dette noe, du ser at det Vans sko. Og det faktisk Captain America utgave. Men det var bare at jeg syntes det var så jævla kule. Jeg syns ikke det noe fresht med sånne helt plaine sko. Så jeg ble egentlig litt happy når jeg fant dem her. Jeg vet ikke hvor lett det å se nå egentlig, hvordan de ser ut. Men de kule, synes jeg da. Men kan ikke du rett og slett bare si hva du mener da? Synes du de kule, så gir du en tommel opp. Hvis du ikke likte det, ja, klikk tommel ned da, eller så la være. Sånn, og så jeg egentlig dårlig sånn til å handle ting til unger, men det her rett og slett bare to små poser med noe godis. Men det fra den ene Japan-sjappa som I... ene kjøpesenteret tidlig I Karl Johan, som heter Arkaden. Og det her bare sånn langt gummisnøre, tror jeg, med 126 meter, nei, 126 centimeter selvfølgelig, det her gummisnøret. Men jeg tar også avslutter her hvor jeg sitter nå. Så ja, klem I like-knappen hvis du likte videoen, og så abonnerer du hvis du føler for det. Så ses vi plutselig brått igjen. Og du, takk for at du så på forresten. Ha det bra!